Bekymret for det med brann og sånn, da. Men det viser seg det at det trehuset tåler mer varme enn stålet. Det blir mykt på 100 grader, og det trehuset det står i flere timer. Cirka 5000 per plan skruer for å stiveta. 5000 per etasje, ja. Det er 70 skruer bare på den ene streken. Så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 streker her. 6x7, 420 skruer bare her. Noen av utfordringene som vi har hatt her har jo vært egentlig det er jo sikring av personell og arbeid i høyden og jobbing over hverandre. Så vi har nå tatt oss og byttet ut sperrekjettingene med byggegjerder for å være helt sikre på at ingen går inn her. Da. Kan du se litt her, nå holder de også på å montere, nå setter jeg en fasadeklatre. Det er jo rett og slett egentlig en gangbro eller en sånn lignende sak da, som gjør at de kan montere fasaden på bygget hele veien opp. Men nå ser du her hvor høyt de kom til deg. Og da, da jobber de veldig trygt på den plattformen, og de kan gjøre det hele veien opp 80 meter. Så, jeg skal ikke opp i den, men har prøvd å klatre opp i kranen. Da. Jeg har blitt utfordret til å gå helt opp der også, men jeg har bare kommet halvveis enda. Så jeg er trygg i stedet på bakken. Det er artig å passere på E6 og se det ferdig.